Mangler du matematikk fra videregående? Eller bare ønsker du å friske opp matematikkunnskapene dine før du starter studiet ved Høgskolen i Molde? Da er 001 Forkurs i matematikk midt i blinken for det. Forkurset varer kun én uke, og det er uka før skolestart i august. Dermed får du en kickstart på studiene dine, og du er godt forberedt både på andre metodefag, som f.eks. statistikk, og andre det er bare å møte opp. Det er ingen registrering. Så velkommen til matten001, forkurs i matematikk ved Høgskolen i Molde.